Nå skal vi prøve å lage et spill der vi skal hindre en boll fra å dette ned i lava, samtidig som bollen blir mindre og mindre hver gang han treffer sideveggen. Vi starter opp et nytt prosjekt og starter med å slette katten. Høyreklikk og slett. Så vil jeg gjøre litt med bakgrunn. Jeg går på bakgrunn og velger bakgrunner. Her vil jeg da fylle nederste delen med rødt. Da kan jeg ta så lage en rød strek som jeg har sett inn over hele her. Så fyller jeg den med rødt. Hvis vi vil så kan vi tegne litt sånn lavabølger på den. Jeg synes det er veldig greit bare med rødt. Så vil jeg ha inn to figurer. Først så vil jeg tegne min egen figur. Det skal være ganske enkel. Det skal være en liten kloss som jeg skal styre. Så stor for eksempel. Så tror jeg vil fylle den med litt farge. Og da kan jeg velge en fargeeffekt her. For jeg vil at den her skal være blå nederst, blå øverst og rød nederst. Jeg bytter så, fyll inn. Slik at den er varm nederst, men kald øverst. Og så er det som alltid viktig at jeg får sentrert den her. Går opp og velger senterpunkt, og setter den midt i klossen. Så, den andre figuren kan jeg hente fra biblioteket, og da vil jeg rett og slett ha en ball. Ok. Der. Da har jeg de figurer jeg trenger. Da skal jeg starte med å styre pinnen min. Den vil jeg styre med musa. Da må jeg starte med hendelser når grønt flagg klikkes. Den her vil jeg alltid skal følge et musa. Så må jeg gå på styring for alltid. Jeg skal forstørre litt, så vi sier litt tydeligere. Da vil jeg at den her skal bevege seg. Han skal gå til X, altså bortover. Det skal han da følge musa. Da må jeg gå på sansning og sette inn en mus X der. Når det gjelder Y, så må vi finne ut at den skal gå like over lavaen. Da sier jeg at Y er minus 75 for eksempel. Så. Og så vil jeg passe på at ikke den her forsvinner ut av skjermen. Så da tar jeg en sprett tilbake ved kanten. Så. Men da er det så veldig viktig at jeg må slå av rotasjon, så den her klarer å snu seg. Kan jeg gå inn på I-en her, rotasjonsmåte, så sier jeg at den ikke skal rotere i hele tatt. Trykker på den der. Da kan jeg teste, hvis jeg trykker på grønt flagger nå, så sier jeg at da følger jeg pinnen min her etter musa hele tiden. Så. Da skal vi gå inn og programmere litt på bollen. Det første vi gjør da, er at vi går inn og oppretter noen variabler. Vi går på data. Så lager vi en variabel som heter poeng. Den skal vi bruke til å telle poeng. Så lager vi en variabel som heter retning. Den fortelles om bollen spretter til høyre eller venstre. Og så skal vi lage en variabel som vi kaller fart. Den skal fortelles om bollen skal sprette fort nedover eller oppover hele tiden. Ok. Og så kan vi gjemme retning og fart. Den trenger ikke å synes. Så tar vi poeng, så drar vi den helt ned hit. Da kan vi gå på hendelser. Vi starter med når grønt flagg klikkes. Hva skal bollen gjøre da? Jo, først så skal den få gå til startposisjon. Gå til. Og her kan den få gå til minus 210 x og y til 150. Så trykker på den da,
skal vi se at da starter bollen oppe i venstre hjørne. Der skal den begynne å dette. Så vil jeg at utseendet, han skal sette størrelsen til 100% hver gang spillet starter. For jeg vil at den bollen her skal bli mindre og mindre ettersom vi spiller. Og da må den skrus opp til full størrelse neste gang vi starter. Så må jeg gå inn på data. Så skal jeg sette først poeng til 0. Så skal jeg sette retning til 5. Vi ser at den flytter seg bortover mot høyre med 5 skritt. Og fart skal til å begynne med å være 0. Man skal ikke dette nå. Så. Den bollen vil skal bevege seg hele tiden. Så går jeg inn på styring og setter inn en for alltid. Og da kan jeg gå på bevegelse. Jeg vil at den for alltid skal endre X, og den skal endre Y. Den skal altså både gå bortover og oppover og nedover. Men så vil jeg gå på data. Jeg vil at den skal endre X med retning hele tiden, og Y med fart. Nå har jeg ikke gjort at retning og fart forandrer seg, så hvis jeg trykker grønt flagg nå, så bare suser den bollen rett bortover. Da må jeg legge til noen ting som skal skje underveis her. Her skal jeg ha inn 4 forskjellige visser. Jeg skal ha en viss som skal sjekke hvis farta ikke har vært stor nok ennå, så skal den øke farta. Så skal jeg ha en viss som skal sjekke at hvis den bollen er borte i pinnen min, så skal den sprette opp igjen. Så skal jeg ha en viss som sier at hvis bollen treffer kanten, så skal den sprette tilbake og bli litt mindre. Og til slutt så skal jeg ha en viss som sjekker at hvis den treffer lavaen, så er spillet slutt. Da skal jeg starte den øverste vissen. Der skal jeg sjekke om farta er mindre, eller om farta er større enn den største den skal være. Vi ser at hvis fart er større enn minus 13, for minus, da detter den nedover. Hvis farta er pluss, da detter den oppover. Så hvis fart ikke har vært så stor som minus 13 ennå, da skal den få endre fart med minus 1. Men minus 1 synes jeg kanskje er litt mye, så jeg tror jeg litt sett minus 0,5. Kan jeg prøve noe, så starter jeg skriptet, så sier jeg vroom. Da datt bollen nedover, så datt den fortere og fortere. Det var den første vissen. Den andre vissen skal jeg se om jeg treffer den med pinnen min. Så jeg går på sansning. Så ja, hvis bollen berører pinnen, som nå heter sprite 1, hva skal skje da? Jo, da skal den gjøre noe med farta. For så lenge farta er minus, da er det et boll nedover. Så hvis jeg setter farta til pluss, da spretter den opp igjen. Så setter jeg farta til 12. Det gjør at bollen spretter opp igjen litt. Og så vil jeg gi meg selv 1 poeng. Endre poeng med 1. Så jeg prøver litt her da. Så jeg, der spretter den. Men så blir den stående fast borti kanten her, mens jeg får poeng hele tiden. Ja, da fungerte den. Da må jeg få den til å bli sprettet tilbake ved kanten da. Da går jeg på sansning. Hvis den bollen her berører kanten, hva skal skje da? Jo, da skal den få forandre retningen. Da skal den snu retning helt tilbake. Da skal jeg ta inn en retning her i tillegg. Sette den her så lenge. Jeg går på operatorer. Og skal ta gange. For da skal den ta retningen og gange den med minus 1. For hvis retningen da er 5 til å begynne med, kommer hit, så blir den minus 5. Og kommer den bort hit da, så blir den pluss 5. Så da vil den hele tiden sprette
fram og tilbake ifra kanten. Men i tillegg så vil jeg at bollen skal bli litt mindre hver gang jeg treffer kanten. Hvis jeg da går opp på utseendet, så kan jeg endre størrelse. Og da vil jeg at den skal bli mindre. Sett den på -5. Da vil den bli 5% mindre hver gang han treffer kanten. Helt til han blir bitte liten. Kan vi prøve det så vidt her nå? Da tar vi start. Boing, boing, der. Oi, nå ble den litt mindre. Oi, så her. Blir bollen mindre og mindre. Til slutt vil den bli så liten, som bare sier som en liten prikk. Så blir bollen mindre og mindre hver gang han treffer kanten. Oi. Men nå forsvant den bare ned i lavaen. Da mangler jeg å få spillet til å stoppe hvis bollen treffer lavaen. Da må vi gå på sansning og se at hvis den berører fargen. Da heter fargen blå, så jeg trykker på den lille firkanten her og på velger rød. Hvis den berører fargen rød, hva skal skje da? Jo, da skal spillet stoppe. Kan vi gå på styring, kan jeg sette inn en stopp alle. Så hvis den treffer lavaen, da stopper hele spillet. Skal jeg prøve det da? Spretter den en gang, og så boom! Nei, der stopper spillet. Ja, da fungerte den. Da har vi lagd et lite lavabollspill, der bollen spretter og blir mindre og mindre, mens vi må prøve å stoppe den. Var ikke det litt artig? Et kjempefint lite lavabollspill.